Er du over snitt interessert i kjendiser, så har du nok lagt merke til at Sofie Elise og Nora Haukland, best kjent fra Love Island, har blitt veldig gode venner i det siste. Ja, og vi har jo også lagt merke til at det er liksom flørtende kommentarer ute og går, og også noen kline videoer av dem på Instagram, så vi måtte rett og slett få Nora inn hit for å grave litt. Dagens energiklipp presenteres av Battery. Nora, hvordan går det med deg? Du, det går veldig bra. Ja. Det har vært veldig innholdsrike måneder i det siste. Så jeg har det veldig gøy. Leve livet, kose meg. Leve singellivet? Ja. Hvordan er singellivet til Nora? Det har vært mye dating, mye gøy. Jeg har egentlig bare hatt det sykt artig i det siste, og virkelig på en måte kommet på et sted hvor jeg er så tilfreds med mitt eget liv. Er du liksom på utkikk etter noen, eller synes du det er digg å bare være single nå? Fordi at nå er jeg ikke på utkikk etter noen. Jeg dater én nå, så da må man prøve å bare holde det til en omgang. Du henger mye med Sofie Elise om dagen. Ja. Dere har blitt skikkelig gode venner. Ja, vet du hva? Hun er, vi sa det til hverandre i går, bare sånn, du er min tvillingsjel. Altså, hun er helt fantastisk. Vi har lagt merke til at dere kommenterer litt på bildene til hverandre og sånn. Det virker som det nesten er litt flørting der mellom deg og Sofie. Ja, selvfølgelig flørt. Vi er jo dritpen og ja. Er dere bare venner, eller er dere venner med frynsegoder? Nei, nå må du gi deg. Altså, man er ikke bestevenner før man har litt frynsegoder. Nei. Nei.